Som dere ser her, så er øvelse 10 ganske lik øvelse 9. Det eneste er at den er satt inn som kan regulere trykket, sånn at styringsventilen skal være på 3 bar, mens luften som går til styresylinderen, den skal ha 5 bar i dette tilfellet her. Så nå skal vi stille den der inn på 3 bar, slik at disse komponentene her nede har kun 3 bar å jobbe med. Det er kun styreluft. Mens den som skal drive sylinderen, han må ha 5 bar. Da er jo den hovedtrykket til sylinderen, den er på 5 bar. Og den er jo den som går her. Føler den går inn her til 5-2-ventilen, så er pneumatisk styrt. Her er 5 bar inn her, så går direkte inn til sylinderen. Mens den her har vi stilt ned på 3 bar. Og det er jo den som da går til i splitteren med noen TA, så at han går ut til 3-2-ventilene. Den fungerer like godt. Ser dere? Selv om det er bare 3 bar på ventilene her nede. Den her oppe har fortsatt 5 bar. Den skal gå til sylinderen. Forskjellen mellom øvelse 9 og 10 er å ha et mindre lufttrykk på styringen.